Ja, nå synes jeg det kjempelenge siden vi laget en hamburger, ikke det? Vi lager en smashburger. Da får jeg si som jeg pleier å si, en smashburger kjempelett å lage. Alt egentlig kjempelett å lage når du vet hvordan du skal lage det, men det vi skal gjøre, vi skal lage vår egen hamburgerdressing. Vi skal ha litt kinakål, og vi skal ha tomat og løk. Og så skal vi lage smashburgeren, som veldig egentlig enklere enn tror. Det krever litt plass i stekepanna, det det eneste som kan være litt plundrete. Og så har jeg selvfølgelig plundret med dette her før, så jeg vet et triks for å få det til. Men vi starter der med all mise en place, så da begynner vi med å lage dressingen. Det det enkleste. Og i dressingen så trenger vi, skal vi se, jeg kan ta det først, så trenger vi sitron og sennep, Worcestershire-sauce, hvitvinseddik, ketchup, og så har jeg selvfølgelig aldri greid å ta med alt, og sylteagurklake. Sånn. Da kjører vi på. Enkelt og greit. Dette i utgangspunktet en majones med litt mer oppi. Og et egg. Og et egg. Løper etter et egg. Begynner med et egg. Og Worcestershire-sauce. Akkurat den majonesen har vi jo her et eller annet sted. Alltid usikker på hvor den blir. Der. Yes, hva har vi oppi? Worcestershire-sauce, bla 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 bla. Og så hvitvinseddik. Jeg tror jeg har målt opp på den andre videoen hvis du nysgjerrig, men det ikke så veldig viktig, altså. Det bare å plumpe opp i det du skal ha. Yes, det var de 2 vanlige. Sitron. En halv sitron cirka. Saften fra en halv sitron. Høres fint ut da. Og ketchup. Tar det rett i vi. Ketchup, hvor mye? Det har jeg ikke aning. Hvis du glad i ketchup, så har du så mye ketchup i denne her, at du ikke trenger å ta ketchup på etterpå. Yes, så vet du det. Sennep. Da bruker jeg en ordentlig skarpen. Dijon. Så jeg har fått noen tilbakemeldinger på at noen hadde problemer med å få majonesen og bearnaisesausen tjukk. Og det hvis du har for lite Dijon-sennep, for lite sennep i, da blir den ikke tjukk. Nå testet jeg her om dagen når jeg laget en ny en, og da tok jeg litt godt med sennep i, og da ble jeg nesten sånn gelé. Så styrer vi det. Sylteagurklaka, det har jeg der selvfølgelig. Jeg har greid å finne fram. Sånn. Og her også, selv om ikke du liker sylteagurk, så liker du det i den her, for den skaper en sånn, det blir ikke så ensformig, det blir ikke så flatt. Sånn, 3 sånne små bolskjeer. Olje. Og salt. Her har jeg 3 helt normale, litt små klyper. Her kunne du gjort hva du ville. Her kunne du kjørt hvitløk oppi, du kunne for eksempel raspa ost oppi, altså hva heter det da? Parmesan, for eksempel. Ja, det lager god smak. Sånn, og så må jeg ha le mixer. Kommer magien da, som ikke alle får til. Vi prøver og ser om vi kan få det til vi i hvert fall. Smak på den. Oh my god. Ja. Den kommer til å funke på burgeren, for å si det sånn. Det var majonesen. Da går vi rett på salaten. Og der har jeg bare, i dag bruker jeg isbergsalat, som jeg synes veldig godt.
Så den bare skjærer jeg først ned i noen strimler. 2 tynne, gode, fine strimler. Og så skjærer jeg de bare i 2. Sånn. Guri. Ikke farlig da, vel? Du ser det blir ganske mye, altså selv om det var en liten bit jeg startet med. Jeg lager 3 burgere i dag, men vi lager bare 1 først, for det har litt liten plass i stekepanna, og da blir jeg så stresset. Le tomat. Og løk. Og her som skjærer jeg, skal vi se, skal jeg bare tørke litt. Her skjærer jeg alltid løken i ringer, pleier jeg å skjære løken i her. Skal vi se, skjærer jeg først av, og renser den. Endelig en fin løk, det er jaggu ikke ofte om dagen. Så skjærer jeg nå så tynne skiver jeg kan. Og her kunne du selvfølgelig brukt rødløken da, hvis du ville det. Altså ikke rødløken, men du kunne brukt gul løk, rødløk eller den sylta som vi har laget her før. Hvis du har lyst på det. Sånn, er det noe mer vi trenger da? Da har vi alt det bygd opp, og vi har dressingen. Så har vi det, og så kommer burgeren, og så kommer hamburgerbrødet. Yes, hamburgerbrødet, da skal jeg bare sette på ovnen, så den er klar til å begynne med. «225 grader, bare toppvarme. Det er topp. Og så skal vi begynne å preppe smashburgerne våre. Og det gjør jeg så enkelt som at jeg har en vekt, og så har jeg regnet ut på forhånd. Vi pleier å lage 200 grams... det er alt jeg trenger nå. Sånn, ja. 200 grams burger her. Og da skal jeg ha 3 sånne stacker opp hverandre, så da lager jeg de på 66 gram hver seg. Blir ikke det riktig, da? 66, 100, jo, 66. 66 gram, så da bare måler jeg bare opp 66 gram. Det var nære, 62. Alt for mye. Lager jeg 3 sånne per burger, bare lager vi noen baller nå først. Så bror. Bare ruller jeg med hendene. Helt vanlig sånne. Skal vi se. Kan jeg legge de der, og så kan jeg fortsette her. 66. Jeg lager alle sammen, selv om vi bare skal steke opp til 1 burger nå, så lager jeg til 3 burgere. Altså 9 sånne patties. Smashburger ligger jo litt i navnet, i panna med hele kjøttbolla, og la den få lov til å så sette seg litt grann, og så smasher vi inn flat, så tynn vi kan, halv centimeter, bare flaten ut det du kan, og så får vi stekeskorpe der, snur vi inn, får stekeskorpe der, og så legger vi ost imellom og bare Men først, burger og brød begynner jeg med. Som da selvfølgelig ikke er ferdig oppskjært. Jeg tar over her, ja. Det var dårlig skjært opp, for den ble tørr i den ene enden. Skal vi se, vi har den øverst. Det går fort og fint. Sånn, den må vi følge med på nå, mens vi setter på varmen på alt det andre her. Skal vi se. Olje. Ganske godt med olje, men trenger ikke sånn fryktelig mye, men jeg liker at alt er dekt med olje. Og her bruker jeg ikke smør, for her skal jeg ha det ganske godt og varmt. Så nå skal vi ikke se bort ifra at jeg skal, vet du hva, jeg skal ha en tallerken og legge det på. Skal vi se.
En tallerken til de 3. Og så vasker jeg fjøla, så jeg har mulighet til å jobbe på den igjen. Jeg lar de få lov til å bli ferdige, så blir det bare strett. For med en gang jeg tar de oppi varm panne, så begynner det å frese her. Og da kommer jeg til å holde kjeft og jobbe. Så står vi på. Så når jeg skal lage 9 sånne, så kan du jo, for dere som kjenner meg, så kan du se for at det går fint, det. Men før vi går dit, det er litt delte meninger, vet jeg, om hvordan man gjør det. Noen liker å legge de oppi ukrydra, og så flate de ut, og så krydre de. Jeg liker å krydre de først. Da kjennes det ut som jeg har mest kontroll. Jeg vet ikke om det stemmer, men jeg tar bare litt salt på den, sånn. Og så noen kvern med pepperen. Og noe mer enn det gjør vi ikke nå, ikke sant? For her, hvis du har lyst til, for eksempel, jeg vet sånn som det som kunne gått an gjort da, når du er helt ferdig med det og flata de ut, så kjører du litt grillkrydder oppå, eller et eller annet sånt som blir litt annerledes. Det kommer vi også forresten til å lage her snart. Grillkrydder, ikke bare tacokrydder, men for all del, bruk resten av tacokrydderet. Det går an å ha på. Det blir burgeren sin. Må ikke enda mer sjekke her. Der, ja. Åh, lukter godt. Noe så enkelt. Lukter så godt. Sånn, da begynner vi. Da gir vi jernet. Jeg setter den nest høyest. Jeg tør ikke sette den høyest. Eller tør jeg sette den høyest? Nei, jeg gjør ikke det. Sånn. Stor, sånn. Og vente den god og varm. Oppi, flate ut. Og det jeg gjør når jeg flater ut, jeg bruker potetmoseren min. Jeg vet det finnes sikkert egne sånne til å gjøre det med, men jeg startet med å bruke potetmoseren. Fryktelig vanskelig, for det kommer imellom de høla, så blir det bare gris og helvete. Så prøvde jeg med stekespan. Stekespan også blir bare tull, for da bretter jeg seg rundt stekespan, og så setter det seg fast likevel. Så! Bakepapir. Oppå. Perfekt. Og da når jeg har flata de ut nå, så kommer jeg til å begynne å bygge burgeren her. Skal vi se. Vi prøver bångass. Vi gir bångass. Lever farlig. Close den. Jeg bruker 2 skiver. 1 skive mellom hver. Her kan du selvfølgelig velge selv hvor mye ost du vil ha, og alt dette her er jo litt opp til deg. Nå begynner det her. Litt til. Nå legger vi de på. Så legger jeg de som baller. Nei, det er ikke varmt nok. Vi tør å vente litt til. Som dere vet, så er jeg kjempeflink til å rydde underveis. Det går vel snart den her sikkerhetsgreia av, vel? Den her ovnsvakta. Den liker jeg ikke at ikke det er noe i grillen, i stekepanna. Vi prøver nå. Der var den. 3 stykker. De får lov å stå litt først. Og så flater vi de ut. Papir. Kom igjen da. Og så vær kjempeforsiktig med det papiret da, for det kommer ned i fettet, så det blir jækla varmt. Den kunne vært litt flatere, men det går seg til. Prøv da.
Det går bra. Snur vi. Og den t-skjorta. Og den siden går veldig fort, for nå er kjøttet varmt. Skru jeg ned bare, for nå er det godt og varmt. Freser er det godt her. Ost oppå. Ost. Oppå. Oppå. Slår vi av varmen. Så lar vi den få lov å ligge der mens vi bygger burgeren. Salat. Tomat. Løk. Kan jeg ta ut ringen? Løk. Litt til. Tynne, fine skiver er det kjempegodt med litt mye løk. Hvis det er tjukke skiver, så er det ikke så godt med fin sånn. Sånn. Burger med... Skal vi se. Jeg får på den her. Og her. Sånn. Det blir en 200 grams burger, bare sånn at vi vet det. Og så skal vi ha dressing på toppen. Den vi akkurat har laget. Der. Og topplokket på. Og da er det vel bare en ting å si. Klin til. Kos dere, ta vare på hverandre. Så snakkes vi snart. Hei!